pressa i front der, så nå var det på tide at det kom noen fotballbilder igjen. Slik så det altså ut før matchen. Det var også et høydepunkt. Men vi skal få med oss den første sjansen til Rosenborg så tidlig her. Halvsjanse i hvert fall. Det Carlo Olse som tar frisparket, og det går utenfor der. God kontroll for keeper Zetterström. Nå kommer det skuddet der som et høydepunkt. Det var jo nesten ut i Atlanterhavet. Headinga der var den største sjansen til Djurgården før det begynte å score mål. Vi får med oss noen skudd til som går langt over her. Det var ikke mye prikkskyting på løpende vilsyn som Thor Heistad i 88 fra Djurgården i første gangen. Men der kommer 1-0-gålen etter en halvtime. Fin spill først fra Ademi til Edvardsen, og der kommer 2-0-gålen som jeg er litt usikker på om det er Edvardsen som står på streken og skårer. Og Rosenborg skapte ikke noe mer enn det Holse-skuddet i første gangen. Her ser vi Børkeis heading tidlig i andre gangen. Det var en ganske stor sjanse for Rosenborg. Så får vi skåringa til Holse der. Det var en fin skåring etter et fint angrep hvor Adrian Pereira skal ha veldig, veldig mye kredd for oppspillet til gjennomspillet til Holse. Med de bildene som surrer og går over skjermen her nå, så sier vi takk for